Hei og velkommen til dagens livesending. Eh, I dag har jeg tatt turen ikke så langt. Jeg sitter faktisk en annen vei enn det jeg bruker å sitte. Jeg sier jo alltid 'utover sjøen', men i dag har jeg satt meg med ryggen til sjøen. Og det er en spesiell anledning til det. For jeg har nemlig noen ting på andre siden av kameraet som jeg gjerne vil vise deg om litt. Men, eh, Først har jeg lyst til å bare komme med en liten hilsning. Eh, og den hilsningen, den eh, Ja, ja, ja vi sier det så at om du vet hvort ja fins. Kan du ikke skrive det i meddelene nå? Om du ser allerede nå på bildet hvor jeg er, så, så legg det inn. Så skal jeg avsløre det litt senere i min livesending i dag. Jeg vet hvor jeg er hen, og det er en spesiell årsak til at jeg er her. Har du vært på våre hjemsider, beinsfarsmisjonskyrka.se, i kveld så har du kanskje sett en av toppnyhetene der. Som er en god hjelp til hvor jeg befinner meg just nå. Men jeg har lyst til å begynne med å dele et bibelvers med deg. Et bibelord som har på en måte blitt mer og mer aktuelt, jeg, de seneste dagene. Og Det er i romerbrevet kapittel 2 vers 11, tror jeg det er. så står det at Gud gjør ingen skilnad på folk. Og det er jo et viktig budskap som vi tar med oss denne dagen i dette Det miljøet og den verdensbilden som vi lever i i dag. Gud gjør ikke skilnad på folk. Det er jo vi mennesker som gjør skilnader på hverandre. Men Gud han gjør ikke skilnad på noen. Han elsker hver og en med en evig kjærlighet. Uansett hvor du kommer ifra, i landet, i verden, eller hvordan du, hvor du ser ut, eller hva du bærer med deg av etnisitet. Gud gjør ingen skilnad på folk, og han elsker deg med en evig kjærlighet. Jeg har sagt det mange ganger, og jeg blir aldri lest på å si det på nytt og på nytt igjen. Ja, jeg undrer på om du har funnet ut av hvor jeg befinner meg hen i kveld. Som du hører så sitter jeg nær veien, og nå kommer det en mopedbil en epa traktor forbi. Som har, viser at de har musikkanlegg, så det kan hende du hører. Jeg vet ikke hvordan du hører lyden på meg i dag. Jeg har faktisk fått investert meg i en mikrofon i kveld. Eller, ikke i kveld, jeg har fått den i posten i dag. Så det her er min første sending med en mikrofon. Jeg håper at det skal gjøre at lyden blir enda bedre. Ja, nå har du sett noe av meg. Nå skal jeg vise og avsløre hvor jeg er hen. Og da er det mange som ser med en gang at jeg er på Greagården. Vår fantastiske plass her ute ved Grean. Og årsaken til at jeg sitter her i dag, det er jo at vi er jo i en spesiell tid i landet vårt og i verden i dag som gjør at semester blir annerledes i år enn det vi kanskje er van Jeg jo ta med. at uh, Trixi er jo med på her i dag også, så uh, hun er på plass. Uh, og med på liven. Jo, tilbake uh, Semestrene våre blir annerledes i år enn det vi har vært vant til. Og det gjør jo at uh, uh, vi har hylt ut ofte vår uh, plass her på Greagården. Til mange tyskere som har semestra her i Dalsland og sett at det har vært en fantastisk plass. en fin utgangspunkt for å være ute i naturen. I de fantastiske sjøene som vi har her i Dalsland. All den flotte naturen. Men nå står det tomt, faktisk. For det meste gjennom sommeren. Slik som det er med mange legergårder rundt omkring i både Norge og Sverige, har jeg sett. Og Det gjør jo at kanskje Eller vi åpner dørene for de som ønsker å ha en semester i, i Sverige og i dalsland og i nærområdet kanskje til og med. Så finnes det muligheter for å komme hit og semestrene på en fantastisk plass. Denne Greagården, og Som du ser, de store fønstrene der oppe er jo bare helt fantastiske. Vi, vi lengter bare etter at vi kan ha gudstjenester igjen og, og lørdagssang på Greagården. Og få denne fantastiske altertavla som vi har inne på Greagården. Men her fins det også sengemøyeligheter og rom og kjøkken som man kan ordne seg. Hvis du er interessert i dette her, så kan du gå inn på vår hemsida, som sagt, hjemside. Der vil du finne kontaktinformasjon under denne rubriken som ligger øverst. I hvert fall fram til jeg har lagt ut dette her. Så står det der om semester, vil du vil ha semester i Dalsland. Så kan du gå inn der. Der fins det kontaktinformasjon til de, som, telefon, til de som har med uthyrning av Greagården å gjøre. og De vil være behjelpelige og ser fram til å få en telefon fra deg. Og du som ser på dette her, du får jo gjerne eh, av dette videre også, så kanskje det kan være noen som bor litt lengre bort også. Nå er det så at Man får jo ikke gå mer enn to timer, men to eh, timers radius, så kan det være fint å ta en semester på Greagården her i Bengsfors. Eh, dette var jo nesten som et reklameinnslag, og det var det ment som også. Så det ble mer reklame enn tanker i kveld. Men jeg håper at du Ser verdien i dette og ser verdien i at vi kan være med og bidra slik at vi kan få litt inntekter også på Greagårdene i, i denne sommeren, altså. Som blir annerledes enn det vi er vant til. Og når det er sagt, så har vi noen ting som ligger framfor oss. Nå Kommende lørdag så er det nasjonaldag i Sverige. Og det må du også få med deg. Det er nemlig så at klokka halv ti på morgenen eller formiddagen, eller hva vi kaller det, så på lørdag så legges ut en nasjonaldagsfirande. Og hvor har vi gjort det hen? Jo, det er her på Greagården. Så det blir fantastisk bra, tror jeg. Det blir blåsemusikk, det blir sang og musikk og det blir Intervjuer og det blir nasjon nasjonaldagstale og alt det som skal være med. Eh, og så er det For, for et lite pike får jeg få lov til å gjøre til svensker også. Eh, at det, det, er jo, det blir jo et riktig nasjonaldagsfirande da, når det er en nordmann som har ansvaret for det. For å skryte litt. <laughs> ja. eh, nok om det. Jeg skal være snill og for være forsiktig. Kanskje så blir jeg kasta ut her ifra, fra Sverige også. Og så får jeg ikke lov å komme inn i Norge, så blir jeg liggende der mellom ja, i kornsjøen og plaske. Så kan det bli. Men i hvert fall denne dagen, så tenker jeg mine tanker var dette ordet altså fra Romerbrevet. Om at Gud gjør inte skilnad på folk. Ta det til deg. Det kan være at du sitter og kjenner at du er så mye, semre og så mye dårligere enn alle andre. Jeg kjenner igjen de tankene iblant. Jeg har prata om det flere kvelder. Iblant så jeg at det, ser jeg på andre pastorer, vet du, hvor flinke og duktige de er. Og så tenker jeg at nei, jeg kan nok ingenting av dette her. Men så får jeg lov til å se på Gud, og se på Jesus og hva han har gjort for meg, og hva han har gitt meg. Så får jeg både styrke, kraft og frimodighet til å leve det livet som han hadde tenkt, og som han hadde utpekt meg for å leve. Og så får jeg lov til å hvile i hans frid med mitt liv, med mine tanker, med mine bekymringer. Og så får jeg lov til å bare være der i denne atmosfæren av godhet og av glede og av frid og av omsorg og av kjærlighet. Det er fantastisk å være der. Det er fantastisk å leve der. Det er fantastisk å være der hele livet igjennom. Og jeg kjenner jeg behøver ikke noe mer enn det. Det er det enda jeg behøver. Alt jeg behøver, det er Jesus. Og alt jeg behøver for denne tiden og for evigheten, er Jesus. Han gir meg glede, og han gir meg fri. Og han gir meg oppreisning og stød når jeg tykker det er svårt og når jeg tykker det er tungt. Vi skal avslutte også i dag med en liten, enkel bønn. Og jeg vil be for deg, du som ser på dette her, antingen du ser på det nå live, eller du ser på det når det er lagt ut send. Og jeg ber deg, kjære Jesus, om at du ser til hver og en av de som ser på dette her. Jeg ber om at du må gi kraft og styrke til den som kjemper og strever. Den som sniter og har det tøft og tungt nå på mange vis. Du ser de som sitter med sjukdom. Takk for at du er en Gud vi kan komme til med alle ting. Vi kan få komme med våre ploger og våre sjukdommer. Og du, du har sagt at du vil hjelpe oss, og du kan også til og med hele Jesus. Vi har sett det. Vi leser om det i Bibelen, og vi har sett det med egne øyne. Vi takker deg, Herre, for at du griper inn og gjør under enn i dag. Og så ber jeg deg, Herre Jesus, bare om at du skal velsigne hver og en som sitter og ser på dette her. Ber om at de skal få en god natts søvn, og at de skal få sove godt i Jesu navn. Amen. Velkommen til Greagården om du vil ha en semester i Dalsnad. Og du har møyligheter til det, selvfølgelig. Her finnes det møyligheter. Gå inn på vår hjemside, bengtsårsmisjonsyrka.se. Så finner du mer informasjon om hvem du skal kontakte. Der er det telefonnummer til hyggelige mennesker som bare ser fram til å høre fra deg. Gud velsigne deg, og det skulle ikke forundre meg om vi kanskje eh, høres i morgen med.